You gonna be all right with that? I mean, it's pretty steep down there. Maybe you need some help. Okay. Would you mind pressing that button? Opel Mokka med bakkenedkjøringsassistent. Tysk ingeniørkunst på sitt beste. It's a German. Prøv å vinne Opel Mokka, årets 4x4 I Tyskland. Nå får du vinterpakke med vinterhjul og metalliklakk til kun 7900 kroner. Og din lokale forhandler, som har nye biler for omgående levering, G.Løkken I Kongsvinger.